Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Robin, og i dag folkens er tilbake med litt annerledes video. Vi er tilbake med Black Ops 3 Zombies på Der Eisenraket sammen med Mathias. Yeah, hallo. Så vi skal ha en sånn first room challenge, som er basically at vi skal være på det første rommet. Vi har ikke lov til å åpne døra, vi har ikke lov til å... Det er egentlig bare det som er... Det er egentlig bare det. Vi skal kjøpe våpen, ja. Altså. Mm, så du kan ikke komme lenger enn første rommet, basically. Det er stress. Yes. Det er stress. Rett og slett. Så vi har spilt inn en video på Shadow og Vivian, som ligger ut på Mathias' kanal. Så dere kan gå over til hans kanal og se den etterpå. Ja. Gjør det. Så det er egentlig mest gir her nå. Og den her, vet du hva, jeg går first round bubblegum. Shivan, ja. Men det er liksom, den her kan vi, hva er den her, gir vi ikke bare perks den her da? Hva heter det? Du får de der Max Ammo, Insta Kill, oh, ja. Og er du heldig liksom, så er det noen som får Ray Gun faktisk. Oi, såpass, du kan få det. Men det er noe, hva heter det, Easter Egg eller noe opplegg. Ja, ok. Ja, men jeg tror jeg kan bli spennende, altså. Jeg tror det kan bli skikkelig spennende. Jeg skal se hvordan er det våpenet var. Det er her, det. Gå for det. Ja, det er bare de to våpnene som er i første rommet, ikke? Og Shivan, da. Ja. Og så er det denne her, da. Den får vi jo selvsagt ikke brukt, fordi strømmen er jo ikke her. Hva er Quick Revive-en? Perken. Quick Revive. Hvor ble det våpenet, egentlig? Her. Ok, det her er krevende. Du plukket den opp? Ja, skal jeg putte den inn i? Nei, jo, jeg plukket den opp, ikke da? Jo, ikke nå, ikke nå. Og jeg gjorde det, ja. Ja, men jeg tror den kan være der evig. Ja, det er for å håpe det. Så lenge man ikke plukker den opp, så er den der. Nei, sant, den er ikke for evig. Ok, bare ta den. Ja, tar du den? Ja, jeg kan gjøre det. Det hadde vært gøy å bli med på den her gondolen ned. Hvor er det de folk her da? Åh! Åh, det er jo! So much skills! Nå skal opp, nå skal opp. Åh, det er jo der, ja. Nå, 360. Nei, hva for slow? I'm a doctor. What? Skal jeg bare rebuild barrelsen da? Tenk at det er lurt å skyte dem før de ikke kommer ut. Ja, sånn ja. Se på skulderen min, den er liksom... Ja, skjønner jeg. Ja, det er instant. Hva fikk du? Vi får mye sånne power-ups, ass. Ja, vi gjør det, det er ganske bra. Nei, men det gjør ikke oss noe bedre, da. Nei. Hvertfall ikke meg. Ok, Arms Grace var det. Det var at jeg respawn med... Jeg tar en sånn her. Oi, nå skjønner mange sånne her. Oi, nå var det noe greier her. Always done swiftly, er det den? Og så vil si... Active 3 rounds, aim quicker, og reload faster. Det var så bra. Det er bare å kjøpe sånn bubblegum. Hvor mange bubblegum skal du ha samtidig da? Det er bare en. Det er bare en, ja. Skal vi se, denne her. Denne her da. This one is here. Den blå er god. Den her er... Stock option. Vent da, hva var det der igjen? Jo, det er at du... Hæ? Ja, du slipper å reloade. Nei, ikke bra. Men, ok, jeg tar det. Du går fort til det som fra ammunisjon, tenker jeg meg. Det bytter plass, altså, mellom det du har. Nei, prøv å skyte, da. Se, da går ikke 15 ned, da er den... Ja, ok. Så det er på en måte sånn reload the fast, litt. Ja. Går den å rebuilde her, ja. For 3 minutter, ja. Oi, shit. Uff. Jeg er så vant til å reloade, det er bare at jeg har dratt en zombie. Ja. Man blir litt ødelagt av den, så etterpå så kommer du til å synes det er uvant å reloade, kanskje. Og nå har jeg lite ammo på den. Åh! Ulempen her er at vi ikke har Quick Revive da. Ja, nå er jeg tom for ammunisjon. Ja, jeg gikk opp og kjøpte. Nei. Ja, ok. Ja. Jeg vet ikke om jeg har kjøpt det ikke, men på pein også. Ja, vi har jo ikke noe annet å bruke det på. Nei, vi har ikke det, så. Oi, det var ikke meningen. Jeg fulgte ikke helt med. Men den her bedre enn Shivan da? Altså... Nei, ja, sånn ja. Ja, da, det er vel bedre å kjøpe Shivan da. Ja. Men hvordan kan vi få en sånn ny 1.18 her sammen tilbake? Hva heter det? De spawner av zombier som dør. Ja, ok. Så, oi. De dropper den da, man dør. Ja, ja, ja. Det er lik sånn sjanse. Oi, nei, nei. Oi, du downer ikke. Nei, det går fint, det går fint. For nå. Det her var jo ikke bare da. Var ikke det? Oi, jeg sa at jeg har dem der, men ja, vet du. Jeg kan jo bare gå og spraye med dem her, og det her vil gjøre så dritkjekt. Hvertfall på den her. Ja, når du har den her arms craze, ja. Ja, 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 herregud, nå er det ganske bra, ja. Nå likte jeg, vet du, nå likte jeg Shivan. Shivan på brødskivan. Ja, ikke sant, jeg må reloade etter... Jeg trenger ikke reloade her, bare. Du bare går rundt, da. Og så koster det så veldig mye for ammunisjoneller, så jeg bare... Ja, jeg er glad. Oi, svarte. Ja, du vet hva, du... Hvor mange kills er det da, ikke sant? 43 og jeg 36, du bare... Bare 250 for litt ammunisjon da, så det... Ok, jeg har ikke lyst på den aim quicker, det er ikke noe vits. Plan sight, ok, den er bra. Hvis noen av oss dauer, så kan jeg... Eller i hvert fall jeg da. Ja. Får jeg grønt det? Ja, får jeg grønt det. Åh, nei, hva? Du, jeg slapp av. Shiva, bruk Shiva. Ja, du fikk grønt til, ja. Nice. Nei, Koglot fikk jeg nå. Nå var det reload. Åja, det er longer bleed-out, at hvis du downer, så bruker du lengre tid på å dø. Ok, oi, ja. No aim. Kom igjen da. Nei, svarte. Nei, nå har vi fint hjelpet deg, nei. Nei, ja, men nå er jeg, nei. Vent da, hjelper jeg. Tror jeg, vet ikke. Oi, det var ikke meningen. Ja, du fikk tatt den i hvert fall da. Ja. Det er bra. Sånn. Å nei, jeg trodde det kjempe langt til å revive, jo. Hæ? Det tar langt til å revive. Ja, jeg vet. Ok, jeg skal klare det, vet du. Du kan kjøpe en ny bubblegum da, fordi det er jo ikke noe vits at du har den. Nei. Når vi er jo så lite rom, det er ikke sånn at vi må løpe hele mappen liksom. At, tenker det. Det er den samme her. Ja. Det er grei. Jeg tror vi kan leve lenge på den faktisk, fordi det er på en måte våres jug og slash quick revive på en måte. Oi. Nei, det, nei. Jeg føler ikke at den her er noe skikkelig bra nå, altså. Vi er på level 7. Oi, nei, nei, det går ikke for meg, altså. Ok, nå må jeg, vi må begynne å håle, kanskje. Ja, det er det vi må gjøre. Jeg bare samler opp til en plass, det er ganske dårlig gjort av meg. Åh, stikk med dans. Du må bare spring, granat, spring. Nei, vet du hva, jeg tar den her. Så reviver jeg der. Det var litt glitchet, jeg følte. Ja, det var det. Og så bruker du den her, og så sprayer du alt du kan. 3, 4, 1, ja, 2, 3, 4. Se på det der da. Der kommer Trump. Nei, der kommer den da. Ja, fuse. Er det mange der? Ja, alle er her, føler jeg. Nå skjønner jeg den trappa da. Nei, her kan jeg ikke gå for. Ok. Hva må jeg gjøre nå? Jeg må sikkert opp her. Nei. Jeg tom på ammo på den. Håper jeg ikke hoppa midt i... Ja, det var akkurat det jeg gjorde. Jeg tror jeg skal klare å få ammo. Nå kom alle ned trappa der. Ok, den der plan sight-greia, den må jeg ha en gang til. Ja, den funker ganske bra nå også. Ja, vet du. Herlig. Jeg tror jeg kjøper den her. Nei, ikke slå meg. Nå er jeg samme greie som deg. Den der grønne... Det var faktisk ganske bra da. Det var faktisk det. Jeg skal bruke den. Skal jeg bruke Shivan. Fordi det med Shivan er at den har jo bare 10 ammo, så gjør den ikke så mye damage. I forhold til en KN, og så er den semi-automatisk også. Eller hva blir det? Nei. Men det er sånn... Hva heter det? Tapfire, ikke det dette? Jo. Det ligner sånn, ikke da? Men det her er semi-automatisk. Er det det der, ja? Når du skyter 3 runder på den. Ja, det er semi-automatisk. Det er en burst, ikke sant? Ja. Ja, dårlig posisjon. Tror du ikke jeg også har det, eller? Ok, jeg bare springer bare. Ok, jeg vet ikke hva jeg fikk, men... Oi. Jo, nei, Insta Kill. Ja, du fikk igjen. Og nå fikk jeg noe til. Oi, bak meg. Ja, nå går det bra sånn. Nå går det som en lek. Ja, men det er jo... det er ikke noe rart det. Det er jo bare... Om du så bomber, så dæver de på grunn av Insta-killen, liksom. Oi, ja, du tar dem, ja. Nice. Herlig. Åh, det er uvant å ikke reloade. 9, da... Ja, 9. Ja. Det... Men er det mange bare sånn her år, eller? Nei, det er Panzer. Det er den der svære fyren som... Ja, han som er skikkelig... Håper ikke den kommer nå. Det er en zombie med utrolig sterkt armor, da. Ja, og så er det en sånn elektronisk dritt. Ja. Rett og slett. Jeg brukte alt for lang tid på å drepe han som en... Åh! Men han kommer... Nå liksom, han kan komme nå? Det vet jeg ikke. Du må ikke komme til en spesiell plass for at han skal komme? Jo, det kan hende vi må slå på strømmen, liksom. Ja, oi, nei, oi. Du, nå er mange her oppe. 2, 3, 4. Nei! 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 Åh, jeg tror jeg ser... Jeg vet ikke, 1, 2, 3, 4. Nei, nei! 1, 2, 3, 4. Jeg lover, det går ikke. Nei, det går ikke med. Det går ikke med. Altså, nei, jeg var så... 1, 2, 3, 4. Jeg hadde den der plainsiden. Ah, skal jeg bruke den? Søren, ass. Jeg får alle opp hit. Ja, gjør det. Bak deg, bak deg. Ja, Sef. Gå, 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 gå. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Åh, der. Ja, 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 ja. Åh, hjelp det. Åh, shit. Det er en sånn her bombe der. Det er en bombe der. Nei, nei. Jeg tar den, jeg tar den. Ok, bra, bra, bra. Det der var skikkelig, ass. Åh, skikkelig saker. Runde 10. Altså, Insta-kill, den kunne ha ventet litt med, sånn at vi har den hele runden nesten. Ja, det er sant. Det kunne jeg kanskje. Ok, kjøp... Nei, du har plans her. Ok, jeg må ha det. Jeg må ha det. Åh, nå gjør det ganske godt, det. Nå bare sprayer jeg sånn bare. Det er utover... Ja, men hvorfor skal jeg bruke så lang tid på den her bubblegummen? Det er Insta-kill, ja. Sant. Åh, Max Ammo. Det her er håpløst. Kom igjen, da. Der, ja. Sender flere opp her, eller? Men kommer de fra oppå her, eller? Kommer de med her, eller? Åh! Det var ikke meningen. Ok, kanskje jeg ikke kommer. Det er ikke innsaker. Får man 2 granater hver runde? Ok, nå er du støkk, nå er du støkk. Åh! Det der var like før. Jeg er litt usikker på hvordan de brukte den egentlig. Nei, jeg må ikke flytte meg, han. Nei, ja, men... Du, nå hvis du... Skrudd. Ja, skrudd, løp, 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 løp. Oi, oi, oi. Har han en gang til? Har han en gang til? Nei, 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 nei. Det er GG da. Åh, GG. Nei, vet du, jeg må si tusen takk for å stå på videoen. Kjempekoselig. Ta gjerne og klikk igjen en like, ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner, og så snakkes vi i morgen med en ny video. Da snakkes vi med Mathias, ok? Ha det bra. Ha det bra.